Hæ? Hei, i hvert fall. Takk, takk. Middelalder er fra ca. 500, men på en måte fordelene ved å gå ST er at du kan på en måte bygge litt utdanningsløpet ditt selv gjennom at du velger programfag og sånn. I tillegg så møter du veldig mange forskjellige elever, noe som også gjør at du i aller største grad kommer til å møte noen som har samme interesser som deg. Og så håper vi jo at du har ganske gode lærere. Nå skal vi gå tur, skal vi diskutere noen historiespørsmål. Vi skal ha walk and talk. Walk and talk, ja. Yeah! Går i nærområdet og diskuterer samfunnsspørsmål. Hvordan er det å ha IT? Det er kjempebra. Lars-Erik er den beste læreren. Det er mye jobb, spesielt hvis du velger tøffe fag. Men samtidig så får du på en måte velge hvilke fag du selv vil ha, i hvert fall i andre klasse da. Så du får være med og delta i hva du vil lære. Jeg vil si det mest spennende faget jeg har er biologi. Det er kanskje fordi at det er det jeg interesserer meg mest for. Så det var et av de fagene jeg kunne velge. Og jeg synes vi gjør litt forskjellige ting som gjør at det er ganske interessant og spennende å holde på med. Hvordan synes dere det er å gå breddeidrett? Veldig gøy. Veldig bra. Hver fredag så har vi noe som heter fagdager, og vi da har 20 timer med samme fag. Og vi har nå da geofag, og vi er da på tur og ser litt på steiner og bergarter. Hva er det vi gjør nå, Vemund? Vi hakker i kvarts. Ja, vi skal hakke biter og ha med til timen. Og når vi er på tur, må vi selvfølgelig ha Maslow, ikke sant, Vemund, ikke? Ja! Vi får se om det blir litt grenser, da. For å gå studieforberedende, så bør man kunne være litt selvstendig. Det krever en viss jobb på egen hånd. Samtidig så er det sånn at det er plass til de fleste personer, også på ST. Og vi som lærere, vi jobber jo for å tilpasse både undervisning og oppgaver som gis, sånn at det skal treffe de fleste. Du får oppleve mye og gjøre veldig mye forskjellig. Du får være sammen med veldig mange andre elever og være i forskjellige klasser, siden veldig mange av klassene går på tvers av hverandre. Så man får være med mange mennesker samtidig.